peace of Jerusalem. May their love be prosper. May there be peace within your walls and prosperity within your palaces. Shalom, shalom, Yerushalayim, Ishalu Abayim, Yehu shalom bechelech, Shalva be'armonotayim, Leman achai ve'le'ai, Atapla shalom ba. Leman bet Hashem Eloheinu, Avaksat Oglah. For the sake of my brothers and my friends, I will pray for your peace. For the sake of the house of our God, I will seek your good. Pray for the peace of Jerusalem. May their love thee prosper. May there be peace within your walls and prosperity within your palaces. Pray for the peace of Jerusalem. May their love thee prosper. May there be peace within your walls and prosperity within your palaces. May there be peace. May there be peace. May there be peace. May there be Så mange har møtt opp fra hele Sørlandet og folk enda lenger ifra til og med. Dere er alle hjertelig velkommen, og det er så viktig i denne tid at vi stiller opp for Israel og viser at det er folk som bryr seg og som stiller opp mot det jødehatet og det falske mediebildet som blir portrettert her i Norge. Det er ikke bare israelerne som har lidd av dette her. Vi ser at IDF også prøver å unngå sivile tap og gjør alt det de kan. Så vi møter ikke bare opp for jødene og for israelerne. Vi stiller også opp for de uskyldige sivile palestinske liv som går tapt på grunn av at de lever under Hamas, som bruker de som skjold. Derfor, det fortjener en applaus. Derfor ønsker jeg at vi nå begynner med å ta 1 minutt stillhet for alle de offrene fra 7. oktober-massakren, verste som har skjedd jødene siden holocaust. Alle de gislene som sitter fortsatt i Gaza, alle de soldatene som har mistet livet sitt, og også alle palestina-araberne som lider under Hamas sitt styre.
Da skal vi få høre fra Konrad Myrland, daglig leder av NIF. Hjertelig velkommen. Shalom! Kan dere høre meg? Det er deilig å samles uten masse bråk. Israel behandler palestinerne like ille som jødene ble behandlet under andre verdenskrig. For 13 år siden svarte 38% av det norske folk at dette stemmer helt eller nok så godt. Jeg er svært urolig over at så mange som 38% av de spurte likestiller Israels behandling av palestinerne med nazistenes jødeutryddelse, kommenterte Jonas Gahr Støre den gang. Svært urolig bør man absolutt være når 4 av 10 i befolkningen ikke har kontakt med virkeligheten i sin forståelse. Støres reaksjon i 2011 var en riktig reaksjon. Og dere som er samlet her i Grimstad vet det jo, men 2/3 av jødene i Europa ble utryddet i et folkemord. Nazistene prioriterte å dedikere ressurser til det industrielle massedrapet, framfor å bruke ressursene til å styrke sin egen militære stridsevne. Hva har til sammenligning skjedd med palestinerne? Jo, de har hatt en befolkningsvekst nesten uten sidestykke. De er blitt 10 ganger flere de siste 110 årene. Og hva med levekårene? Forventet levealder for palestinerne økte særlig raskt etter at de kom under Israels kontroll i 1967. For 2-3 år siden så lå 9 av 12 palestinske regioner over det globale gjennomsnittet. Dere fikk det med dere? 9 av 10 palestinske regioner lå over det globale gjennomsnittet på FNs levekårsindeks. Så det burde gjøre flere enn Støre dypt urolig at så mange i Norge har falske bilder av den jødiske staten. Men NRK, LO, Den norske kirke, Arbeiderpartiet, FN-sambandet, Norske skolebokforlag, ingen av dem gjør noe seriøst for å rette dette opp. Og derfor så er jeg stolt av de 14.200 MIF-medlemmene i Norge som har tatt denne jobben og gir av sin tid, gir av sine penger for å gjøre noe med det falske bildet. For nå er kampen om sannhet for Israel, sannhet om Israel, viktigere enn noen gang. For 2 uker siden kom det nye tall fra HL-senteret. Nå sier 50% at Israel behandler palestinerne like ille som jødene ble behandlet under andre verdenskrig. Og da er spørsmålet, hvor urolig er statsminister Støre nå? Og spørsmålet går til dere. Er dere urolige? Har dere kommet for å si nei til jødehatet? Har dere kommet for å si nei til Israel-hatet? Vil dere kjempe mot jødehatet, som igjen har gått viralt i Norge? Ja, vi er samlet fordi vi er urolige, svært urolige. I kjølvannet av regjeringens svik mot Israel, godt hjulpet av medienes urettferdige dekning, ser vi den største bølgen av jødehat i Norge siden andre verdenskrig. Utenfor Eidsvollbygningen, hvor jødehatet sitter i veggene, ble det israelske flagget forbannet i en 17. mai-tale. Jøder flytter nå fra Norge, de orker ikke mer av presset. Journalister blir angrepet utenfor stadion, hvor israelske tenåringer spiller fotball. Mann i 50-årene blir slått ned i Sandefjord. Elev i Telemark blir slått ned når eleven skriver Free Israel på tavla. Miffere som samles fredelig i Stavanger på Israels uavhengighetsdag blir angrepet av steinkastere, og det er ikke tid til å nevne all trakasseringen og all volden, men det kanskje aller mest alvorlige og det mest skammelige er at det ser ut som om ingen blir skikkelig straffeforfulgt for disse forbrytelsene. Det er alvorlig, det.
Nå må dere følge med, for det kommer flere spørsmål. Dere har vært flinke å svare så langt. For 1 år siden så var norske diplomater med på å presse Israel til å åpne grensene for stadig flere palestinske arbeidere. Det skulle skape en fredelig utvikling på Gazastripen. Men når du tenker på at noen av disse palestinerne deltok og spionerte for Hamas for å legge til rette for 7. oktober-massakren, du da stolt over det norske diplomatiet? Nei. Var det bra at utenriksdepartementet ba kongen la være å kondolere Israel? Nei. Syns du det var pinlig at Støre måtte presses i flere dager før han kalte Hamas en terrororganisasjon? Ja. I slutten av oktober så var det noen gode krefter i FN som ville prøve å få til en resolusjonstekst som fordømte Hamas med navn. Men flertallet i FNs generalforsamling stemte nei til å fordømme Hamas. Og det brøt ut applaus i kammeret da de sikret et nei til å fordømme Hamas. Du trenger ikke vite noe mer om FN for å forstå hvor råttent det kan bli derifra. Men i denne samme omgangen så var Norge med på å vedta en resolusjon som ikke fordømte Hamas, og som ikke krevde umiddelbar løslatelse av de israelske gislene. Nå må dere følge godt med, for nå ble spørsmålet litt komplisert. På en skala fra 0 til 10, hvor skammelig var Norges stemmegivning? 10. Noen høyere? Palestinske selvstyremyndigheter har et utdanningssystem hvor barn og unge blir indoktrinert til jødehat og oppflamme til jihad. Dette noe du vil støtte med dine skattepenger? Nei. Palestinske selvstyremyndigheter har et økonomisk belønningssystem hvor terrorister som er dømt til fengsel i Israel får stor økonomisk belønning livet ut, mye høyere enn andre offentlige ansatte. Terroristene som meier ned israelske eldre som gikk inn og drepte barn i sine senger, de har allerede mottatt mange månedslønner. Og familiene til de drepte terroristene har også fått månedlige utbetalinger. Og når jeg forteller at dette finansieres av dine skattepenger, blir du glad, blir du sint, eller blir du veldig sint? Veldig fint. På 1930-tallet så hadde en regjering av Arbeiderpartiet og Bondepartiet fortløpende kontakt med en bevegelse som forbannet jødene, og som drømte om seier for den ariske rasen. I dag har vi en regjering med akkurat de samme partier som har fortløpende kontakt, regjeringens egne ord, fortløpende kontakt med Houthi-bevegelsen, som forbanner jødene, og som drømmer om seier for islam. Høres det riktig ut? Nei. Etter 7. oktober så har offentlige palestinske skoler feiret massakren. Myndighetene har sitert folkemordstrøm på jøder i instruks til moskeenes fredagsbønn. Og jødehatet kommer fra toppen. Mahmoud al-Habash, som er øverst sharia-dommer i palestinske myndigheter, sa i fjor at jødene er Satan i menneskelig form. Abbas året før anklager Israel for å begå 50 holocaust mot palestinerne. Og denne palestinske myndigheten det Barth Eide sier at han vil, hold dere fast, han vil styrke den. Dere urolig over situasjonen? Ja. Ja, vi svært urolige. Og vi har ennå ikke begynt å snakke om den mørkeste dagen i relasjonen mellom Oslo og Jerusalem siden 1948. Var det riktig at statsminister Jonas Gahr Støre anerkjente en palestinsk stat på onsdag? Nei. Kan vi få høre det en gang til? Nei. Nei, det var ikke det. Det var en stor skam. Det var en belønning for terror. Den EU-listede terrororganisasjonen har sendt takk til den norske regjeringen.
Islamistene som ødela fredsprosessen på 1990-tallet med sine selvmordsbomber, har sendt takk til den norske regjeringen. Den autoritære gruppen som har undertrykt kvinner, undertrykt religiøse og seksuelle minoriteter på Gaza gjennom de siste 17 årene, har sendt takk til regjeringen. For en skam! Regjeringen sier at de vil styrke de moderate kreftene med sin anerkjennelse. Og jeg spurte Utenriksdepartementet i går, eller forgår, hvem er disse moderate kreftene? Nei, det hadde de ikke tid til å snakke. Det hadde de ikke tid til å svare på. De hadde så mange henvendelser. Men det er takk til alle dere som har sendt protesten. Det er den som de må lese, vet du. Men det som de styrker, det er de ekstreme, voldelige kreftene. Det er de som blir styrket når man gir palestinerne gevinster utenfor forhandlingsbordet. For, merk dere dette, onsdag denne uken, 22. mai, så brøt den norske regjeringen radikalt med de siste 2 generasjoners norsk Israel-politikk. Og vi har det fra utenriksministerens egen munn, hva som nå er agendaen. Noen ganger må fred påtvinges, sa han om Israel. Noen ganger må fred påtvinges. Og hva er det Arbeiderpartiet nå vil påtvinge Israel? Jo, de vil at våpenhvilelinjene fra 1949 skal være grensene mellom Israel og Palestina, i hermetegn. Men dette er hverken sikre eller anerkjente grenser. Og aller minst er jo grensen anerkjent av palestinerne selv. Alle de dominerende palestinske bevegelsene går inn og kjemper for et Palestina der Israel skal være borte. Og grensen som Støre snakker om, den vil la Jerusalems gamle by og alle de jødiske hellige stedene der, inkludert Tempelplassen og Vestmuren, bli en del av en arabisk og en muslimsk stat. Tror du palestinerne vil være motivert til å gjøre kompromisser om gamlebyen i det øyeblikket Støre allerede har erklært deres rett til området? Det krever mange flere ord enn jeg har tid til her, å rette opp i alle feilene som regjeringen gjør. Men heldigvis har du MIF.no, hvor du kan lese mer. Du kan følge MIF i de sosiale mediene, enten du bruker Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, X, TikTok, Spotify eller WhatsApp. Og det blir mer på MIF-møte i Betania nå, her i Grimstad, 3:00. Men det kanskje mest pinlige av alt er at Støre og Barth Eide fortsetter å snakke om seg selv som om de er venner av Israel. Det er pinlig. Det høres jo riktig ut når de nevner demobilisering av Hamas i en bisetning. Men hvorfor støtter de ikke da Israels pågående kamp for å nedkjempe terrororganisasjonen? Det høres riktig ut når de nevner, sitat, troverdige sikkerhetsgarantier for Israel. Men Israel vet veldig godt hvor lite norske og internasjonale garantier er verdt. Senest denne uken beviste jo Norge hvor lite norske garantier er verdt. Da vi brøt med Oslo-avtalen. Norge signerte på Oslo-avtalen og forpliktet seg til at konflikten skulle løses gjennom et forhandlingsspor. Og det har Norge nå brutt med. Israel ble lovet i 2006 at Hizbollah skulle ikke være ved nordgrensen. Og Støre, som da var utenriksminister, sa veldig bra resolusjon, dette støtter Norge helhjertet. Men garantien ble brutt, og Hizbollah har fått angripe Israel uavbrutt de siste 8 måneder uten noen seriøs norsk fordømmelse. Israel ble lovet at tilbaketrekning fra Gaza skulle gi bevegelse mot fred, og resultatet ble en serie kriger. Ok, nå kommer mitt aller siste spørsmål. Og nå håper jeg at du er klar til å svare et rungende ja. Så vi har sett på hvor lite disse internasjonale garantiene er verdt. Men spørsmålet går til deg. Kan du personlig gi Israel en troverdig garanti om støtte og vennskap? Ja! Jeg hørte ikke. Ja! En gang til.
Tusen takk. Din garanti er utrolig verdifull, og sammen kan vi gjøre en forskjell. Fortsett å gi familie og venner sann informasjon. Våg å ta debatten på arbeidsplassen eller i menigheten. Nominer og stem fram Israel-vennlige politikere i ditt parti. Fortsett å trappe opp din støtte til Israel-prosjektene som står ditt hjerte nær. I løpet av 8 måneder så har Barth Eide lagt forholdet mellom Oslo og Jerusalem i ruiner. Men ingen regjering, hverken i Israel eller i Norge, ingen NRK, ingen biskop, ingen rapper, kan ødelegge vårt vennskap til Israel og det jødiske folk. Am Israel Chai! Am Israel Chai! Am Israel Chai! Takk for meg. En stor applaus til Konrad Myrland. Kjempeflott at han blir formelt fra Oslo og forteller oss. Det er en dyktig mann med mye kunnskap. Denne 17-markeringen hadde ikke vært mulig, hadde det ikke vært for alle arrangørene som kom sammen for å få dette her til å skje. Det var konservativt, MIF Arendal, FrP og Israels Venner Grimstad. Så en stor applaus til alle arrangørene. The olive trees that stand in silence upon the hills of time, to hear the voices of the city as bells of evening chime. The shofar sounding from the temple to call the world to prayer. The shepherd pauses in the valley and peace is everywhere. Jerusalem, Jerusalem, forever dawn, forever old. My heart will sing your songs of glory. Jerusalem, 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 oh city where the hearts of gold. My heart will sing your songs of glory. אווירים סלון קייקים וריח אורנים נישא ברוח ארבעים עם כל פעמונים ופצד אל מטילן באבן שבויה בחלומה אשר בדד יושב ופליפה חומה ירושלים של זהב ושנחושת ושלו הלא לכל שירייך ירושלים של זהב ושל נחושת ושלו הלא לכל שירייך אני כינו. And far away beyond the desert 1,000 suns will glow. We shall be going to the Jordan by way of Jericho.
simple voice cannot acclaim thee. Too weak the words I choose. Jerusalem, if I forget thee, may my right hand its cunning lose. Jerusalem, Jerusalem, forever young, forever old, my heart will sing your songs of glory. Jerusalem, Yerushalayim, של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לך